Leksjon 1. Sunne vaner. Jeg har tenkt på hvordan jeg kan opprettholde en sunn balanse i livet. Det er viktig. Enkle ting som å ta pauser kan utgjøre en stor forskjell. Ja. Jeg glemmer ofte å ta en pause fra jobben min. Å ta korte pauser hjelper med å friske opp sinnet og forbedre fokuset. Absolutt. Jeg føler meg mer produktiv etter en rask spasertur. Trening er også viktig. Det øker energi og humør. Jeg er enig. Jeg prøver å få inn litt trening i den daglige rutinen min. Det er flott. Hvilken type trening liker du? Jeg elsker å jogge om morgenen. Det klarner hodet mitt. Jogging er et fantastisk valg. Jeg foretrekker yoga på grunn av dens beroligende effekt. Yoga er fantastisk for fleksibilitet og avslappning. Det hjelper meg også å slappe av etter en lang dag. Når det gjelder å slappe av, er det også viktig å få nok søvn. Ja. Kvalitetssøvn kan forbedre den generelle helsen og fokuset. Jeg føler meg alltid bedre når jeg har fått en god natts søvn. Søvn er kroppens måte å lade opp på. Så, hvilke andre tips har du for å opprettholde en sunn livsstil? Det er også viktig å holde seg hydrert. Vann bidrar til å holde energinivået oppe. Det er et godt poeng. Jeg glemmer noen ganger å drikke nok vann. Det skjer. Det kan være nyttig å sette påminnelser. Det skal jeg definitivt prøve. Her gjelder det å legge til seg sunne vaner. Leksjon 2. Drømmedestinasjoner. Har du noen gang vært i Ubud på Bali? Nei, det har jeg ikke. Jeg har hørt at det er vakkert, spesielt rismarkene. Ja, de er fantastiske. De frodige, grønne terrassene er fantastiske. Den rolige atmosfæren høres fantastisk ut. Jeg kan nesten se det for meg. Det føles virkelig som et paradis. Du kan høre den forsiktige raslingen av bladene. Det høres så fredelig ut. Jeg skulle gjerne slappet av der. Du bør absolutt ta en titt på det. Det finnes også mange kunstgallerier. Kunstgallerier? Jeg liker å utforske lokal kunst og kultur. Ubud er kjent som Balis kulturelle hjerte. Du vil elske det. Jeg kan forestille meg å vandre gjennom markedene, oppdage unike gjenstander. Nettopp. Og maten er også utrolig god. Jeg har hørt så mye om balinesisk mat. Hva er din favorittrett? Jeg liker nasi goreng veldig godt. Det er en smakfull stekt risrett. Det hørtes deilig ut. Jeg må prøve det når jeg kommer på besøk. Og ikke glem å prøve litt frisk kokosvann. Det er forfriskende. Jeg skal legge det til på listen min. Noen tips for et besøk? Ta deg absolutt tid til å besøke templene. De er vakre og rolige. Jeg elsker å utforske historiske steder. Det beriker reiseopplevelsen.
Du kommer til å få en uforglemmelig tid i Ubud. Jeg gleder meg. Takk for de fantastiske anbefalingene. Her er fremtidens eventyr og oppdagelser av nye steder. Leksjon 3, Vikentur. Jeg gleder meg til hytteturen vår. Det kommer til å bli perfekt. Absolutt. Jeg pakker noen bøker også. Det er en flott idé. Det blir deilig å slappe av og lese i fredelige omgivelsene. Nettopp. Det finnes ikke noe som en god bok ved peisen. Har du noen spesifikke bøker i tankene? Jeg vurderer å ta med meg den romanen du anbefalte. Den om den mystiske øya? Du kommer til å elske den. Jeg håper det. Jeg liker historier med vendinger. Jeg tar også med meg favorittreisemagasinet mitt. Det kan kanskje inspirere vår neste tur. Det høres gøy ut. Vi kan planlegge våre fremtidige eventyr mens vi er der. Synes du vi burde ta med noen spill for underholdning? Ja. Et brettspill ville være perfekt for koselige kvelder. Jeg har en klassisk en vi kan spille. Den bringer alltid latter. Jeg gleder meg. Spill og bøker kommer til å bli en fantastisk opplevelse. Og ikke glem snacks. Vi trenger massevis av godbiter. Selvfølgelig. Jeg tar med litt popcorn og sjokolade. Perfekt. Vi skal ha vår egen lille filmkveld i hytta. Dette tegner til å bli en uforglemmelig helg. Ja, det er sant. Her er det avslapning og godt selskap. Leksjon 4, Händels arv. Visste du at Händel returnerte til London i august 1742? Det gjorde jeg ikke. Hva forberedte han seg på den tiden? Han forberedte oratoriet til sitt berømte verk, Messias. Og Messias? Det er en av hans mest berømte komposisjoner. Nettopp. Musikken er kraftfull og dypt rørende. Jeg kan forstå hvorfor det resonerer med så mange. Hva inspirerte ham til å skrive det? Händel ønsket å skape noe som ville løfte folks humør. Det er en edel intensjon. Møtte han på noen utfordringer mens han komponerte? Ja. Han måtte overvinne økonomiske vanskeligheter og kritikk. Det er imponerende hvordan han holdt ut til tross for disse hindringene. Ja, virkelig. Hans dedikasjon til håndverket sitt er inspirerende. Når var den første oppførelsen av Messiah? Den første oppførelsen fant sted i Dublin i 1742, før den kom til London. Det er interessant. Hvordan var mottakelsen i London? London-publikummet var i utgangspunktet usikkert, men det ble etter hvert en stor suksess. Det er utrolig hvordan tiden kan endre oppfatningen av kunst. Absolutt. Händels verker fortsetter å bli fremført over hele verden. Jeg skulle gjerne sett en forestilling av Messiah en dag.
Det burde du. Opplevelsen av levende musikk er virkelig magisk. Her er en hyllest til arven etter store komponister som Händel. Skål for det! La oss fortsette å utforske musikkens verden sammen. Leksjon 5. Effektive studievaner. Jeg lager timeplanen for å planlegge studieøkter for hvert fag. Det høres ut som en god idé. Hvordan organiserer du tiden din? Jeg tildeler spesifikke blokker for hvert fag basert på vanskelighetsgraden. Det er smart. Har du også inkludert pauser i timeplanen din? Ja. Jeg tar alltid korte pauser for å friske opp tankene mine. Hvor lange er pausene dine vanligvis? Jeg bruker omtrent 5 til 10 minutter etter hver time med studering. Det virker rimelig. Jeg mister ofte fokus hvis jeg studerer for lenge. Nettopp. Korte pauser kan bidra til å opprettholde konsentrasjonen. Har du noen tips for å holde motivasjonen oppe under studiene? Å sette seg små mål kan være veldig motiverende. Det gir en følelse av mestring. Det er en god strategi. Jeg burde begynne med det. Det kan også gjøre det morsommere å studere med en venn. Jeg er enig. Det hjelper å diskutere temaer og stille hverandre spørsmål. I tillegg kan det gjøre at studiene føles mindre isolerende. Hvordan velger du hvilke fag du skal studere først? Jeg starter med de fagene jeg synes er mest utfordrende. På den måten tar jeg fatt på dem når jeg har friske tanker. Det gir mening. Jeg begynner vanligvis med de enklere fagene for å bygge opp selvtilliten. Begge metodene har sine fordeler. Det avhenger av personlig preferanse. Jeg skal prøve fremgangsmåten din til neste studieøkt. Her gjelder det å studere effektivt og bestå eksamene sine. Leksjon 6. Planlegging av en dagstur. Jeg er glad for å høre at bussene kommer hvert 15 minutt på dagtid. Ja. Det betyr at vi vil ha god tid til å utforske festivalen. Nettopp. Vi trenger ikke å forhaste oss i det hele tatt. Hva gleder du deg mest til å se på festivalen? Jeg gleder meg til matbodene. Jeg har hørt at de har fantastisk gatemat. Maten er alltid et høydepunkt. Jeg gleder meg til å prøve de lokale delikatessene. Og det blir livemusikk også. Jeg elsker å oppdage nye band. Det høres herlig ut. Musikk bidrar alltid til feststemningen. Synes du vi burde lage en liste over ting vi ønsker å gjøre? Det er en smart idé. Det vil hjelpe oss å holde oss organisert. Kanskje vi kan begynne med maten, og så sjekke ut håndverket. Ja. Jeg vil også besøke kunstutstillingene. De burde være inspirerende. Flott. Og vi burde sette av litt tid til spontane eventyr. Absolutt. Noen ganger er de beste øyeblikkene uplanlagte. Apropos uplanlagt, tror du vi kommer til å støte på noen vi kjenner? Det er godt mulig.
Denne festivalen tiltrekker seg mange mennesker. Jeg vil ikke bli overrasket om vi ser noen venner der. Det hadde vært gøy. Skål for en dag full av spenning. Skål for det. La oss nyte tiden vår på festivalen. Leksjon 7. Oppdagelse av Børgeskiefen. Visste du at Børgeskiefen inneholder et av verdens viktigste funn av bløtkroppslige sjødyr? Det gjorde jeg ikke. Det høres fascinerende ut. Hvor gammel er disse fossilene fra? De dateres tilbake til midtre Kambrium. Det er en avgjørende tid i livets historie. Det er utrolig. Bløtkroppsorganismer er vanligvis sjeldne i fossilregisteret. Nettopp. Bevaringen av disse fossilene gir et unikt glimt inn i gamle økosystemer. Hva slags skapninger har blitt oppdaget der? Mange bisarre og fantastiske arter, inkludert noen som er ganske ulikt noe vi ser i dag. Jeg elsker ideen om å utforske de gamle havene gjennom disse fossilene. Ja. Noen av dem hadde uvanlige kroppsstrukturer som utfordrer vår forståelse av evolusjon. Det må være spennende for paleontologer å studere slike unike eksemplarer. Det er det virkelig. Børgeskiefen har endret hvordan vi ser på tidlig liv på jorden. Jeg lurer på om vi noen gang vil oppdage mer om disse gamle marine miljøene. Det er det fine med vitenskap. Det er alltid mer å lære. Jeg er inspirert til å lese mer om paleontologi nå. Det burde du. Det åpner opp en hel verden av oppdagelser. Her skal vi utforske mysteriene i planetens fortid. Skål for det. La oss fortsette reisen vår gjennom utstillingene. Leksjon 8. Humanitær forpliktelse. Før vi deltar i et humanitært oppdrag, lover vi å overholde en atferdskodeks. Ja. Den kodeksen er viktig for å sikre at vi opptrer etisk og respektfullt. Hva synes du er den viktigste delen av den koden? Jeg mener prinsippet om respekt for lokalsamfunnet er avgjørende. Absolutt. Det er viktig å forstå kulturen og behovene deres. Vi må lytte til å være åpne for deres perspektiver. Nettopp. Det handler om å støtte dem, ikke å påtvinge oss ideene våre. Jeg mener også at integritet er viktig. Vi bør alltid være ærlige i våre handlinger. Ja. Åpenhet bygger tillit mellom oss og samfunnet. Hva med samarbeid? Det er også en stor del av vårt oppdrag. Definitivt. Samarbeid vil hjelpe oss med å nå målene våre effektivt. Og det kan gjøre opplevelsen enda hyggeligere. Sant nok. Felles utfordringer fører ofte til sterkere bånd. Jeg gleder meg til å møte nye mennesker og lære av dem. Jeg også. Dette oppdraget vil være en flott mulighet for vekst. Her er det viktig å gjøre en positiv forskjell samtidig som å følge retningslinjene våre. Skål for det. La oss forberede oss godt og få mest mulig ut av denne opplevelsen.
Leksjon 9. Utforsking av psykologi. Jeg hører at du vurderer et program som fokuserer på klinisk psykologi. Ja, det stemmer. Jeg tror det er et godt valg for mine karrieremål. Det høres ut som et givende felt. Planlegger du å spesialisere deg innen et bestemt område? Jeg vurderer å spesialisere meg i barnepsykologi. Jeg synes det er fascinerende. Det er fantastisk. Å jobbe med barn kan ha stor betydning. Jeg er enig. Det er viktig å hjelpe barn med å håndtere følelsene sine. Har du noen erfaring med å jobbe med barn? Jeg var frivillig på en sommerleir i fjor. Det var en flott læringsmulighet. Det hørtes fantastisk ut. Hva likte du best med det? Jeg elsket å se hvordan barn uttrykker seg. Kreativiteten deres er inspirerende. Barn har så unike perspektiver på verden. Nettopp. Jeg vil hjelpe dem til å føle seg forstått og støttet. Har du tenkt på noen spesifikke teknikker du ønsker å bruke? Jeg er interessert i leketerapi. Det lar barn kommunisere gjennom lek. Det er en strålende tilnærming. Den kan være veldig effektiv. Takk. Jeg tror det kan skape et trygt rom for dem. Hva er dine neste steg i å forfølge denne spesialiseringen? Jeg planlegger å ta flere kurs og søke praksisplasser innen dette feltet. Det høres ut som en solid plan. Jeg er sikker på at du kommer til å utmerke deg. Her skal vi utforske våre lidenskaper og gjøre en forskjell. Skål for det! La oss fortsette å støtte hverandre på reisene våre. Leksjon 10. Gleden ved charades. Har du noen gang spilt sjarader? Ja, jeg elsker det. Spiller du det ofte? Jeg prøver å gjøre det. Det er en så morsom måte å tilbringe tid med venner på. Absolutt. Du dramatiserer et ord eller en frase uten å si noe, andre gjetter. Nettopp. Utfordringen er å formidle ordet gjennom gester. Jeg ender alltid opp med å være overdramatisk når jeg spiller. Det gjør det enda mer underholdende. Har du et favorittord å dramatisere? Jeg liker å spille ut dyr. De er ofte enkle og morsomme å etterligne. Dyr er fantastiske. Jeg lot som jeg var en pingvin en gang, og alle lo. Det høres hysterisk morsomt ut. Jeg kan forestille meg vaglingen. Hva med deg? Hva var ditt beste sjaradeøyeblikk? Jeg spilte en gang, og fly drage. Alle gjettet det med en gang. Det er imponerende. Timing er alltid charades. Det er det virkelig. Noen ganger fungerer de enkleste handlingene best. Sant. Foretrekker du å spille med en stor eller en liten gruppe? Jeg liker begge deler, men en stor gruppe gjør det enda mer spennende. Jeg er enig. Energien i en større gruppe er smittsom. Skal vi se hvem som kan gjette flest ord i kveld?
Utfordringen er akseptert. Måtte den beste skuespilleren vinne. Leksjon 11. Den digitale diskusjonen. Har du hørt om den kommende paneldiskusjonen om digitale trender? Ja, det har jeg. Det virker som et arrangement man ikke bør gå glipp av. Jeg er helt enig. Temaene som diskuteres er svært relevant i dag. Hvilke spesifikke trender vil de dekke? De vil ta for seg kunstig intelligens, sosiale medier og nye teknologier. Dette er viktige områder i vår digitale tidsalder. Hvordan kan man dra nytte av å delta? Deltakerne vil få innsikt direkte fra bransjeeksperter. Det høres lærerikt ut. Det er alltid gunstig å lære av de beste. I tillegg vil det være muligheter til å nettverke med likesinnede. Nettverksbygging kan føre til spennende samarbeid. Absolutt. Kontakter knyttet i dag kan føre til fremtidige prosjekter. Det er som å så frø for morgendagens vekst. Nettopp. I tillegg vil den interaktive spørsmål- og svarsesjonen være engasjerende. Jeg setter pris på når publikum kan samhandle direkte med foredragsholderne. Det gjør at diskusjonen føles mer personlig og dynamisk. Hva gleder du deg mest til? Jeg er spent på å høre spådommer om fremtidens teknologi. Spådommer kan være både spennende og skremmende, ikke sant? Ja, det er fascinerende å se hvor raskt ting utvikler seg. Paneldiskusjonen kan gi klarhet i kommende utfordringer. Ja, å forstå utfordringer er viktig for forberedelsene. Jeg tror dette arrangementet vil inspirere mange deltakere. Inspirasjon er avgjørende i det stadig skiftende digitale landskapet. Vil du ta notater under diskusjonen? Selvfølgelig. Jeg planlegger å fange opp alle verdifulle innsikter. Det er en flott strategi. Det vil hjelpe med å huske informasjonen. I tillegg vil det være til nytte for andre å dele disse innsiktene etterpå. Absolutt. Kunnskap delt er kunnskap multiplisert. Jeg gleder meg til arrangementet. Dette blir en minneverdig opplevelse. Leksjon 12. Kartleggingseventyr. Jeg kan ikke huske navnet på den sjarmerende lille byen vi snakker om. Jeg forstår hvordan det kan skje. Det er frustrerende, ikke sant? Ja, veldig mye. Men jeg kan vise deg plasseringen på et kart hvis du vil. Det hadde vært fantastisk. Kart kan være så nyttige i slike situasjoner. Her er den. Dette merkede stedet er der byen burde være. Å, jeg ser det. Det er rett ved elven, ikke sant? Nettopp. Utsikten må være ganske pittoresk derfra. Jeg kan bare forestille meg det vakre landskapet. Har du vært i den byen før? Ja, det gjorde jeg. Jeg husker de sjarmerende små butikkene og den hyggelige lokalbefolkningen. Det høres herlig ut.
Hva annet husker du om det? Det var en fantastisk kafé som serverte de beste bakverkene. Bakverk høres fristende ut. Jeg har lyst til å prøve noen. Du ville ikke bli skuffet. De var rett og slett himmelske. Nå er jeg enda mer ivrig etter å besøke. Hva annet er i nærheten? Det er en vakker park hvor folk ofte har piknik. En piknik i parken høres ut som den perfekte planen. Det er det virkelig. Vi kan ta med oss favorittsnacksene våre. Jeg skal lage en deilig sandwich og litt frukt. Og jeg kan ta med drikkevarer for å holde oss oppfrisket. Utmerket. Denne turen ser ut til å bli ganske hyggelig. Jeg gleder meg til å utforske byen med deg. Det kan ikke jeg heller. Det blir et minneverdig eventyr, helt sikkert. La oss ferdigstille planene våre og gjennomføre denne reisen. Leksjon 13. Omfavne forandring. Jeg tror de første 5 årene jeg bodde i Canada var de mest utfordrende. Det kan jeg forstå. Å flytte til et nytt land kan være ganske overveldende, ikke sant? Absolutt. Alt føltes annerledes, fra været til kulturen. Ja, jeg opplevde lignende følelser da jeg flyttet hit. Hva var det vanskeligste for deg? Jeg slet med språket i starten. Det var frustrerende å kommunisere. Språkbarrierer kan være skremmende. Hvordan overvant du den utfordringen? Jeg tok språkkurs og øvde med venner. Det hjalp enormt. Det er en flott tilnærming. Fordypning kan virkelig gjøre underverker. Det gjør det absolutt. Jeg lærte også mye av å se filmer og lese bøker. Det er en smart metode. Underholdning kan være en utmerket lærer. Ja. Foruten språket var det en annen utfordring å tilpasse seg været. De kalde vintrene kan være skikkelig sjokk for nykommere. Ja, jeg husker min første vinter. Jeg var ikke forberedt på snøen. Jeg kan relatere. Jeg trodde jeg skulle fryse i det øyeblikket jeg gikk ut. Men med tiden begynte jeg å elske vintersport. Ski ble min nye lidenskap. Det høres spennende ut. Jeg liker å gå på skøyter i vintermånedene. Vinteren kan være morsom når man først omfavner den. Hva med kulturforskjellene? Det tok tid å forstå disse tingene. Det var lærerik å feire lokale festivaler. Ja. Jeg syntes arrangementer i lokalsamfunnet var en flott måte å knytte kontakter på. Å bygge vennskap gjorde hele forskjellen, ikke sant? Absolutt. Venner kan få ethvert sted til å føles som hjemme. Når jeg ser tilbake, tror jeg at disse årene har formet meg positivt. Jeg føler det på samme måte. Utfordringer fører ofte til personlig vekst. Ja. Et bedre liv kommer ofte av å overvinne hindringer. Skål for å omfavne forandring og finne vår vei i dette vakre landet.
Leksjon 14. Engasjering i demokrati. Det er viktig at innbyggerne er godt informert om sine rettigheter og plikter. Jeg er helt enig. Kunnskap er grunnlaget for et sunt demokrati. Hva synes du er den beste måten å holde seg informert på? Det er en god start å lese anerkjente nyhetskilder, synes du ikke? Absolutt. Man bør imidlertid også vurdere ulike perspektiver. Ja, det er viktig å forstå ulike synspunkter. Å delta på møter i lokalsamfunnet kan også gi verdifull innsikt. Det er et fantastisk forslag. Det er avgjørende å engasjere seg i lokale saker. Og det gir enkeltpersoner mulighet til å gi uttrykk for sine meninger på en effektiv måte. Nettopp. Aktiv deltakelse kan føre til meningsfull endring. Apropos deltakelse, har du registrert deg for å stemme? Det har jeg. Å stemme er en grunnleggende måte å uttrykke sine synspunkter på. Det er det absolutt. Hver stemme bidrar til det større bildet. I tillegg er det mulighet til å støtte kandidater som er enige i våre verdier. Ja. Hvilke saker er viktigst for deg i dette valget? Jeg er spesielt bekymret for utdannings- og helsepolitikken. Det er kritiske områder som påvirker alle. Ja, og informert avstemning kan bidra til å forme denne politikken. Hva med å delta på debatter? De kan være ganske lærerike, synes du? Absolutt. Debatter avslører kandidatenes standpunkter og tankeprosesser. I tillegg fremhever de ofte forskjellene i tilnærmingene sine. Nettopp. Det er en flott måte å måle hvem som virkelig representerer våre interesser. Jeg tror at slike diskusjoner forbereder oss på å ta informerte valg. Ja, og det fremmer en kultur av samfunnsansvar. La oss oppfordre vennene våre til å delta også. Det er en fantastisk idé. Jo flere stemmer, desto bedre demokrati. Sammen kan vi skape et fellesskap som verdsetter deltakelse. Og det fører til slutt til et sterkere og mer levende demokrati. Jeg er spent på hvilken innvirkning vi kan ha. Leksjon 15. Nye vaner for lykke. Jeg må si at jeg har begynt å gå turer i parken i det siste. Det høres herlig ut. Hvordan har den opplevelsen vært for deg? Det er forfriskende. Den friske luften og naturen løfter virkelig humøret mitt. Jeg kan tenke meg det. Det er noe beroligende med å være utendørs. Ja, og jeg har også begynt å lese før jeg legger meg. Lesing er en fantastisk måte å slappe av på. Hva har du lest? Jeg har kost meg med en mysterieroman. Spenningen holder meg engasjert. Mysterier er spennende. Synes du det er vanskelig å legge fra seg boken? Tvert imot. Jeg mister ofte tidsforståelsen når jeg leser. Det er tegnet på en god bok. Hvordan føler du deg etter disse nye vanene?
Jeg føler meg mer avslappet og klar for å sove. Det har vært gunstig. Det burde jeg prøve. Jeg tar ofte meg selv i å bla gjennom telefonen min om natten. Det kan forstyrre søvnen din, vet du. Lesing er mye sunnere. Du har rett. Jeg skal heller gå over til å lese. Du vil ikke angre. Det er noe magisk med en god historie. Jeg er enig. Har du oppdaget noen favorittsteder i parken? Ja, det er et stille hjørne med vakker utsikt over innsjøen. Det høres fortryllende ut. Jeg skulle gjerne sett det stedet. Jeg kan vise deg det neste gang. Det er perfekt for refleksjon. Det ville jeg satt pris på. Naturen har en måte å inspirere oss på. Det er virkelig utrolig hvordan enkle vaner kan forandre livene våre. Jeg gleder meg til å innlemme disse vanene i rutinene mine. Sammen kan vi motivere hverandre til å holde oss på rett spor. Leksjon 16. Håpets kraft. Jeg tror at en av grunnpilarene i livene våre er håp. Absolutt. Håp kan være et ledestjerne i mørke tider. Ja. Selv om vi har den minste margin av håp, kan det utgjøre en forskjell. Det er så sant. Håp gir oss styrke til å holde ut. Det er som et lite frø som kan vokse til noe vakkert. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hva er noen eksempler på håp i livet ditt? Jeg husker da jeg møtte en utfordrende situasjon på jobben. Hva skjedde? Jeg følte meg overveldet, men håpet holdt meg fokusert på å finne løsninger. Det er inspirerende. Håp kan forandre tankesettet vårt. Nettopp. Det oppmuntrer oss til å fortsette fremover. Har du også opplevd håp i vanskelige tider? Ja, virkelig. I vanskelige personlige stunder har håp vært mitt anker. Det er sterkt. Hvordan dyrker du håp i livet ditt? Jeg fokuserer på positive affirmasjoner og omgir meg med støttende mennesker. Det er en flott tilnærming. Positiv energi kan være smittsom. Ja. Jeg finner også inspirasjon i historier om motstandskraft. Historier om andre som overvinner motgang kan tenne vårt eget håp. De minner oss om at vi ikke er alene i våre kamper. Og det håpet kan føre til ekstraordinære resultater. Nettopp. Det gir næring til drømmene og ambisjonene våre. Hvilke drømmer holder du fast ved som gir deg håp? Jeg har et sterkt ønske om å reise verden rundt og oppleve nye kulturer. Det høres fantastisk ut. Reiser kan åpne sinn og hjerter våre. Hva med deg? Hvilke drømmer gir deg håp? Jeg drømmer om å starte min egen bedrift og gjøre en forskjell. Det er en edel drøm. Lidenskapen din vil garantert skinne gjennom. Takk. Med håpet som veiviser, tror jeg at jeg kan oppnå det.
La oss sammen omfavne håpet og forfølge drømmene våre.